Jeg stiller et par spørsmål, kommer fra NRK. Nei. Jo, men det er ikke tull. Det er ikke tull. Det er et seriøst program. Jeg har litt vanskelig for å tro det når jeg ser det. Hva skal det her brukes til, egentlig? Jeg går, jeg. Du går? Jeg går dit i stedet, jeg. Vet dere hvilket land som er mest likestilt i hele verden, ifølge FN? Nei. Hva skal jeg bli, tro? Dette var noe for gutter. Kjøkkenet er Norges største arbeidsplass. Og nå kan det bli godt å få sove. Vi har akseptert at kjønnsforskjellen ikke ligger i hodet. Kvinner, de er ikke så ensporet som menn. Kvinner er fra Mars, menn er fra Venus. Eller er det omvendt? Kvinneegenskaper og mannsegenskaper. Stadig flere jenter studerer medisin. Verdens beste på likestilling. Vi har veldig langt igjen. Unge velger mer tradisjonelt i dag enn for 15 år siden. Ja, det er det som er paradokset, ikke sant? Det er rart. Veldig rart. Det er jo et mysterium. Og jeg tenker, hadde jeg hatt forklaringen på det, det. Dette er meg, og dette er månen min. Vanligvis sitter jeg her sammen med Bård og Atle og finner på vitser. Men i dag skal jeg ikke finne på, men finne ut ting. I stedet for å tulle med samfunnet, skal jeg prøve å forstå det. I 2008 ble Norge kåret til verdens mest likestilte land. Norske kvinner har gått fra å være hjemmeværende husmødre til å bli lærere, leger, advokater. Jeg virker nok ganske streng. Partiledere. Vi må gjøre de riktige valgene. Og statsministre. Nå får det vel være nok. Og vaktmestere. Jeg er vaktmester her, jeg. Er du vaktmester? Du som er dame kan vel ikke noe sånt nå, vel? Men det er noe som skurrer i likestillingslandet Norge. Det er noe som ikke henger på greip. Jeg har nemlig trodd at vi i Norge nå er kommet så langt at alle kan gjøre hva de vil, og at det derfor er damer og menn i alle yrker. Men sånn er det ikke. La oss først besøke en bedrift hvor det jobber mest menn. Hei, jeg skulle møte noen ingeniører. Hvor er ingeniørene nå? Jeg tror de sitter i kantina. Hvor mange prosent kvinnelige ingeniører tror du er her i bedriften? 10%. Det er nok stort sett menn som er ingeniører, ja. Tror du det kommer til å bli 50-50 noen gang? Det tviler jeg på. Hvorfor tror du det? Det med bygging, det er fremdeles en mannegreie. Hva ligger i det at det er en mannegreie? Litt sånn der det blir møkket, det er å bygge og rive og støpe, det er sånn mannegreie. For meg høres det utrolig gammeldags ut at det fortsatt skulle finnes sånne mannegreier og kvinnegreier. Men la oss dra til et sted hvor de driver med tradisjonelle såkalte kvinnegreier. Er det lunsjrommet? Hei! Er det ingen menn her? Nei. Ingen menn. Hvis ikke du definerer deg selv som mann, da. Det finnes jo noen mannlige sykepleiere, men de er ikke her. Nei, ikke nå. Vi har hatt før. Det blir veldig kort, av en eller annen grunn. Kvinner og menn i verdens mest likestilte land jobber fortsatt med forskjellige ting. Regjeringsrapporten Kjønn og lønn slår fast at nesten 90% av alle sykepleiere i Norge fortsatt er kvinner, mens bare ca. 10% av ingeniørene er det, og sånn har det vært helt siden 80-tallet. Regjeringen konkluderer derfor med at kjønnsdelingen av arbeidsmarkedet i Norge er forbløffende stabil, og dette kalles det norske likestillingsparadokset. Myndighetene har i flere år forsøkt å rekruttere mannlige sykepleiere og kvinnelige ingeniører. Kristin Miele har jobbet som likestillingsombud, og hun har opplevd at disse tiltakene egentlig ikke har forandret så mye. Du får en sånn, kanskje 1 års eller 2 års effekt, og så dabber det liksom av igjen. Så hvorfor er det sånn? La oss først utelukke noen forklaringer. Det er ikke diskriminering som sådan? Nei, det tror jeg ikke er så mye av. Tidligere barne- og likestillingsminister Anniken Huitfeldt kan avkrefte at dette handler om at jentene er dårligere naturfag. Jentene gjør det bedre enn gutter i alle fag unntatt gym. Så hvorfor er det så få damer som vil jobbe med ingeniørfag og teknikk? Virker kjedelig. Men vil også jobbe med sånn datating og lage noen systemer. Er jo en faglig utfordring det også? Ja, men det er ikke så spennende som å møte mennesker i hverdagen og prate.
Nei, jeg synes ikke det. Er det sånn at jenter generelt synes det er kjedelig med tekniske ting? Nå skal vi besøke en forskerdame som har spurt 15-åringer over hele verden om hva de har mest lyst til å lære mer om. Hei! Hei! Så koselig. Er du ikke så brun nå? På Naturfagsenteret ved Universitetet i Oslo prøver man å finne ut hvorfor det er så få jenter som vil studere realfag. Camilla Schreiner sitter på en undersøkelse som har gjort i 20 land, og hun fant at jenter i mindre likestilte land er mer interessert i å lære om tekniske ting enn norske jenter. Men jeg ville trodd at jo mer likestilt samfunnet ble, jo mer likt ble det også, så at alle ble like interessert i alt. Og i denne delen av spørreskjemaet så har vi 108 spørsmål. Ja. Og det er ingen av de 108 spørsmålene som viser det mønsteret du beskriver. Det er ingen som viser at jo mer modernisert et land er, jo mer nærmer gutter og jenters interesse seg hverandre. Jo mer moderne et land er, jo mindre er jentene interessert i tekniske ting. Ja, det er fint at du noterer. Ja, det er viktig å notere, bare så jeg får det ordentlig ned her. Ja, hvorfor er jenter i vårt likestilte land så lite interessert i å studere tekniske ting? Det er kvinnens jobb å ta vare på barna fra gammelt av. Gammel skikk? Ja. Samfunnet og kulturens påvirkning er den ene forklaringen folk har på hvorfor det er sånn. Andre tror det handler om noe enda mer grunnleggende. Jeg tror jo egentlig det ligger litt i genene. Du tror jenter og gutter er født forskjellige? Ja, ganske sikker på det. Jeg tror det er kjønnsforskjeller også. Jeg tror at vi kan ønske at vi skal være veldig like, men vi er ikke mer like enn det vi er. Det er i oss. Den andre forklaringen er altså at gutter og jenter rett og slett er født med litt forskjellige interesser. Ja, kan dette handle om noe som sitter i oss? Man kan jo stadig lese om at kvinner og menn har litt ulike hjerner. Kan det være noen sånne medfødte forskjeller som spiller inn når man skal forklare hvorfor menn og kvinner jobber med ulike ting? Jeg drar til Arbeidsforskningsinstituttet og møter forskningsleder Katrine Egeland, som har skrevet flere forskningsrapporter om menn og kvinners yrkesvalg. Ofte så leser man populærvitenskapelige resultater at menns hjerne er sånn, kvinners hjerne er sånn. Hva tenker du om det? Det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om det er noe i det. Men det er påfallende hvor interessert man er i å finne den type forskjeller. Du er ikke så interessert i den type forskjeller? Nei, veldig lite interessert i det. Så det er ikke relevant å se på sånne hjerneforskjeller for å forstå hvorfor menn oftere blir ingeniører og kvinner oftere blir i omsorgsyrker? Nei, det synes jeg ikke. Eller det... Nei. Hei, bra. Hei. Fast håndtrykk. Detektivarbeidet fører meg videre til kjønnsforsker Jørgen Lorentzen ved Senter for tverrfaglig kjønnsforskning ved Universitetet i Oslo. Man leser sånn om undersøkelser at menn og kvinners hjerner er ulike. Ja. Hva tenker du da? Da tenker jeg det er gammeldags forskning. Mesteparten av den type forskning er også tilbakevist i senere undersøkelser. De fleste snakker ikke sånn lenger om at hjernen er skrudd sammen på forskjellige måter. Forskjellen mellom gutter og jenter er egentlig bare kjønnsorganet? Nei, altså bryster og hår og høyde og muskelmasse og en del andre ting, ikke sant? Men alt utenom det da, er ingen forskjell. Følelser? Emosjonalitet, ja. Følelser. Interesser. Intelligens, altså kapasitet. Er likt. Ja, er i utgangspunktet likt, ja. Norske kjønnsforskere tror ikke medfødte kjønnsforskjeller er relevant for å forstå hvorfor gutter og jenter er interessert i litt forskjellige ting. Men jeg lurer på, hvis vi er født like, hva da med undersøkelsen til Camilla Schreiner? Det viser jo at kjønnsrollemønsteren sitter ganske sterkt blant barn og unge fremdeles. Lorentzen mener at gutter og jenter tar opp i seg omgivelsens forventninger til hva gutter og jenter skal gjøre. Altså man håndterer gutter og jenter systematisk forskjellig fra dag 1. Så en sånn undersøkelse, ikke sant, hvor det går inn i et rom. Du har tatt på jenta blått og gutten rosa, og da går man bort til jenta og sier «Du er så søte deg», og så går man bort til... Hva gjør man da? Ut fra fargen. Det kan jo være sammen med babyen, som ligger der med et rosa teppe i vagna. Da kommer de voksne oftest bort og sier «Å, for en nydelig liten prinsesse, for en fin liten baby». Og hvis babyen har et blått teppe over seg i stedet, så kommer den bort og sier det,